Beklager avbrytelsen, Line. Vær så god. Ja, nei, det går helt i orden. Nei, da kan vi egentlig ta oss og oppsummere litt hva dere snakket om i gruppene. Og så lurer jeg på om jeg kan få utfordre deg, Stian, helt til slutt, og så bare ha noen avsluttende kommentarer til selve opplegget i dag, da. Flott. Vi startet med gruppe 1, og det var den gruppen som jeg var på. Der var det Stian som var gruppeleder. Vær så god. Ja, det var jo spennende spørsmål her. Det var egentlig mye som var nevnt. Noe var konkret, og noe var veldig overordnet. Men jeg kan jo begynne med kanskje to overordnede hovedpunkter jeg følte gikk litt igjen. Nå vet jeg ikke om du vil at vi skal ta det sånn spørsmål for spørsmål, eller om vi skal på en måte bare ta en litt friere prat her. Nei, det er bare å ta en fri prat. Det går helt fint. Det gikk for så vidt igjen på begge spørsmålstillingene, egentlig, både når det gjelder fortrinn og utfordringer, og når det gjelder hva vi kan gjøre de neste 12 månedene, og hvor handlingsrommet vårt er. Det er på en måte alle trender, og det har vel vært sånn så lenge vi har skrevet verdenshistorie, at gravitasjonen trekker mennesker sammen og mot sentrale strøk, og det var vel litt det vi fikk høre også nå i utviklingen da i statistikken. Så noe av det som vi tenkte på i gruppa var det at hvis vi skal klare å styrke en vekst i regionen vår, så kan vi ikke begynne i den enden at vi skal prøve å opprettholde bosetningen i de ytterste delene av kommunen. Det må starte motsatt. Vi må sørge for at vi får en skikkelig ønsket vekst i sentrale strøk, sånn at det også vil vokse utover i kommunen. Jeg tror nok at det er det som er måten å gjøre det på. Vi må bygge styrke og bygge på en måte utvikling og vekst der folk ønsker å ha det, og der vi vet at mange synes det er attraktivt, og så må vi sikre at vi også viser hvor attraktivt det er i hele kommunen, og med de fordelene det har da. Og også innenfor næringsstrukturen at vi må legge vekt på lokomotivet vårt på Mongstad og rundt Fensfjorden og den utviklingen som skjer der, og så sørge for at vi klarer å benytte oss av det momentet til å bygge opp flere ting både rundt det, samtidig som vi selvfølgelig må legge til rette for alt, overalt, der det er ønske og behov for det. Men at vi må klare å tørre å satse og prioritere når vi skal bygge da. Det var liksom det ene hovedpunktet. Det andre hovedpunktet var jo kanskje det som gikk på koordinering og profil. Altså det at vi klarer å framstå, hvis vi ønsker en vekst og ønsker å legge til rette for en utvikling, at vi klarer å framstå tydelige hva vi er gode på, hva som er attraktivt, og at det er samordnet mellom næringsaktører og mellom tilretteleggere og disse rollene som er pekt på i scenarioanalysen nå. Og at det har en tydelig profil, at ikke det er sånn at vi forteller en historie som har litt av alt, og her er det så masse muligheter, og sånn at vi på en måte ender opp med egentlig ingen historie. Vi kan legge til rette for alt, men vi må tørre å satse. Det var veldig sånn to hovedpoeng som vi drøftet litt frem og tilbake. Dere må bare avbryte meg og dere som er på gruppa her nå og komme med innspill. Og så var det jo noe konkret i forhold til fortrinn som en følte kanskje ikke var tatt med. Det som går på kyst- og sjøområder er en viktig ressurs for oss, som ikke sto på den lista. Dette med at vi har en del småbruk og spredt bosetnad sto jo som en utfordring. Det kan jo også være en styrke, så det er på en måte litt sånn på begge sider. Dette med biosfæreområdet er et fortrinn, altså natur, ikke bare natur, men hele den måten å tenke bærekraften på, er noe som vi kan og bør utnytte. Og nå husker ikke jeg mer på den liste, Line, du noterte, så dere andre husker dere noe som jeg glemte her nå? Ja, en ting i forhold til dette med handlingsrom, så snakker vi mye om dette at vi må, i forhold til det å være en rett tilrettelegger som kommune og planmyndighet, at vi må våge å sette blikket på oss selv og se på om vi klarer å levere det vi skal levere. Vi har jo hatt et gjentagende tema innenfor byggesak for eksempel, og det kan være andre ting da, hvordan vi gjennomfører planprosesser. Dette kommer også fram veldig tydelig i tenketankmøtene med næringslivet, sant? Dette med forutsigbarhet og effektivitet i saksbehandling og tilrettelegging. Så det må vi i hvert fall, det er liksom basisnivå, tenker jeg. Så var vi jo vel også inne på dette med at Knarvik og på en måte den sentrale delen av kommunen da, er en veldig viktig motor for å få fart på hele kommunen. Noe å tilføye her, folkens?
Men veldig bra oppsummert. Det er jo, vi kan jo komme litt tilbake igjen hvis noen kommer på noen punkter underveis. Ja. Skal vi høre fra gruppe 2? Ja. Da var jeg så heldig jeg fikk oppgaven å summere opp for oss i gruppe 2. Det var en veldig kjekk måte å jobbe på. Skulle selvfølgelig hatt mye bedre tid, men nå måtte vi jo lære oss å være konkret, så det var kanskje også fint. Veldig enig i veldig mange av innspillene som kommer fra gruppe 1 her. Vi har diskutert veldig mye av det samme. Noe vi diskutert ganske mye i vår gruppe var den boligpolitikken, sånn koblingen mellom boligpolitikk og oppvekst, for, altså oppvekst og barns psykiske helse, og at det er en veldig god kobling mellom barn og unge og oppvekstforhold, bosetting og i forhold til næringsutvikling. Vi var innom det med på landbrukssida, at ja, vi var så litt på den at ja, kanskje det er en driftsmessig ulempe at det er små driftseininger og sånt, men ikke nødvendigvis. Vi har jo den jordbruksstrukturen vi har, og vi er fremdeles en av de større landbrukskommunene, både i produksjon og antall bønder i Vestland fylke, og at det er ikke nødvendigvis bare en ulempe med de mindre gårdene. Det gir også ganske mange muligheter, så man må jo på en måte se på de ressursene man har, og den strukturen får vi jo heller ikke gjort så veldig mye med på grunn av altså, topografiske og geografiske forhold. Jeg tenker den biosfæreområdestatusen må vi jo bruke, og den må inn i plan, og jeg tenker at den må løftes som et fortrinn for at den på en måte skal kunne få ut potensialet sitt, sant? Vi er jo på en måte forløpig eneste område i Norge som har biosfæreområdestatus. Det kommer forhåpentligvis mange flere, men det at vi kan bruke det så å være et modellområde for bærekraftig utvikling og få det inn i plan, tenker vi er viktig. Ja, men jeg vil gå inn på i forhold til den tenketanken som var med næringslivet og sånt, altså hva har næringslivet behov for, og ting som kom fram, det var jo på en måte ny og oppdatert kunnskap, men det har jo veldig tett sammenheng med da hvordan boligforholdene er i kommunen, hvordan arbeidsmarkedet er, og oppvekstforhold for familier. Så det var på en måte de litt sånn tre hovedpunktene som gikk igjen. Og Mabel og Ola, hvis dere har andre ting å tilføye, så hiv dere gjerne på. Nei, det var veldig presist. Olav. Du må skru lyden, ja. Nei, det var for så vidt greit oppsummert. Men jeg vil jo da også poengtere det som vel Stian var inne på når det gjelder næringslivet, og både oversikt over hva som finnes av næringsliv i kommunen, og hva som finnes av areal for etablering av næringsliv. Altså, og at kommunale myndigheter lager opplegg som gjør at det ikke blir unødige forsinkelser når folk spør om de kan få etablere seg med et eller annet, en eller annen plass i kommunen. Og jeg etterlyser vel det som jeg kaller for en næringsportal, at folk kan gå inn og så med en gang få oversikt over både hva som finnes av areal og slike ting, og bygninger for så vidt. Og samtidig få en viss oversikt over hva som finnes av kommunale tjenester. Det er også veldig interessant for de som skal, og av kompetanse. Det er også veldig interessant for de som skal etablere seg i kommunen. Ellers var vi vel litt innom, eller jeg var innom, altså det er jo fornuftig at vi styrker sentrum og Knarvik-området, men vi må vel, slik jeg registrerer da, så er det relativt stor pendling mot Mongstad-området, og der vi har tyngde av arbeidsplasser, og spørsmålet er om ikke kommunen bør legge til rette for en del med boligbygging i nærere Mongstad, i Linnåsområdet for eksempel, for å
med tilhørende gode kommunale tjenester. Og at det også vil være, mener det vil være fornuftig og fremtidsrettet. Og i klimasammenheng. Bare så legge til et par ting i sånn, hvis vi nå er inne i fellesrunden, så må alle bare tegne seg her. Men det ene er, absolutt ikke tatt så mye opp i gruppa, men dette med at det er faktisk et ganske livskraftig innovasjonsmiljø i Knarvik, knyttet rundt IUV og dampen og disse områdene her, det er veldig viktig, og det må vi ta vare på der det er behov for det. Og sånn som det ser ut nå, så er det behovet størst rundt Knarvik og rundt Mongstad, fordi at man gjerne ønsker å bygge et sånt type miljø da, og ha det tilrettelagt, at det kan få utvikle seg. Det er det ene, og det andre var på en måte litt et punkt som jeg nevnte her før vi gikk i gruppene, og som jeg tror vi må ta fram igjen i hele denne prosessen, og det er å sette oss mål, og på en måte ikke bare basere det vi skal gjøre reaktivt på de framskrivningene av fortida, men at vi faktisk sier at hvis vi ønsker en skikkelig vekst, så må vi faktisk legge til rette for boligområder og levekår og næring rundt det, som gjør at det er attraktivt å komme hit. Da kan vi få en vekst. Hvis vi legger oss på kurven og på en måte ser bakover for å finne veien framover, så får vi en annen type utvikling i alle fall, tror jeg. Da var det Maja, vær så god. Yes, jeg måtte bare finne unmute-knappen. Det her er jo et felles diskusjon, men jeg vet ikke om jeg har startet på den eller ikke, om det er lov til å bare... Jo da, vær så god. Ja, jeg får tenke litt på, og i forhold til altså boligpolitikken og sånt, men også da, dem som pendler innad i kommunen, at ja, jeg føler det er viktig at vi får et styrket kollektivtilbud både til og fra distriktene, og sånn at folk som bor i distriktene lettere kan jobbe i kommunen eller andre plasser, men da at det kan være mest mulig bilfritt for dem som ønsker det, at vi på en måte gjør det attraktivt å ta i bruk hele kommunen. Selvfølgelig, fortetting har kjempemange fordeler, men da de som ikke da bor i de mest sentrale strøkene, at det også er gunstig for de familiene å på en måte være bosatt i kommunen. Takk. Astrid, vær så god. Jeg tror du muter deg igjen, Astrid. Takk skal du ha. Jeg tenker at i det vi jobber med nå i utviklingsarbeid, så tenker jeg at altså, vi må minne hverandre på at Knarvik ble et regionsenter på 60-tallet. Sånn at og det var bestemt altså for hele Nordhordland, og at vi på en måte tenker at det vil være en styrke både for Alver og Nordhordland å ha et godt regionsenter som kan dekke mye. Så jeg tenker at det er et viktig perspektiv i den i utvikling av Alver. Neimen. Ja, jeg kommer til å tenke på en ting som jeg las i et eller annet sted i dette her, de her dokumentene her. Og jeg mener det gikk som så at problemstillingen var at kommunen ville ha en samhandlingsarena med folk. Du skjønner ikke mener, altså innbyggerne. Sånn, vanligvis er det jo sånne folkemøter og diverse. Og det er jo en ting som jeg mener jeg husker at jeg tok opp i kommunestyret i Mæland en gang. For at jeg leder jo et stort vellag her på Frekkhaug. Vi er vel en 184 husstander da. Og vi har jo en del kontakt med velforbundet, altså sentralt da, som organiserer sånne vellag. Og det velforbundet foreslår eller jobber for, det er jo det at en skal ha et sånn felles
felles velforening, eller hva skal jeg si, en organisasjon som på en måte organiserer vellagene i en kommune, og så kan være samhandlingsarenaen for kommunen. Og så kan være samhandlingsparten for kommunen. Men jeg nå bare hiver inn dette her nå, altså jeg hadde ikke forberedt egentlig noe om det, men for det er jo enkelte kommuner der dette fungerer veldig bra, som de sier. Så jeg tenker jo at det hadde kanskje vært verdt å sette på. Jeg kunne jo lage et notat på det til deg faktisk, som innspill. Ja, takk. Olav Steiner, vær så god. Du må unmute deg. Du må slå på mikrofonen. Ja, litt inn på, beklager, litt inn på landbruket. Vi har den strukturen vi har, og jeg synes jo det er fornuftig å ta vare på disse ressursene. Men det er jo, som jeg så vidt var inne på tidligere, det er jo en sentral landbrukspolitikk som er avgjørende for utviklingen i vårt område. Og den har jo ikke vært god nok. Så det som jeg mener er det beste vi som kommune kan gjøre, det er å ha en god rettledningstjeneste for landbrukstjenester i kommunen, som kan være oppdatert og hjelpe til så godt som det lar seg gjøre. Det synes jeg er veldig viktig. Så vil jeg bare si at dette var veldig interessant. Jeg må dessverre forlate deg når jeg fikk et annet oppdrag. Så takk for møtet. Kjekt du var med oss. Nå rekner jeg med at du har fått notert en god del ting her, Line, og at det blir tatt med både fra gruppene og sånt. Hvordan tenker dere nå videre at dette blir brukt altså som innspill og sånt i arbeid? Jeg vet du sa litt om det innledningsvis, men nå når vi har vært igjennom denne her runden, kunne du ha sagt to ord om det? Det kan jeg. For som sagt, nå så har vi snakket med alle utvalgene, og jobbet etter samme metode som vi har gjort i dag. Og nå går vi over i på en måte å se på innspillene, og så gjøre oss opp, justere på en måte den her totale oversikten over sentrale fortrinn og utfordringer. I forhold til hva innspill dere har kommet med. Og disse innspillene vil vi jo ta med oss videre over i måldiskusjonen som vi skal begynne å forberede nå. Og det handler jo om sant, hva er det vi skal ta tak i de neste 12 årene, hva er det vi skal prioritere. Og da må vi se det opp imot kunnskapsgrunnlaget, altså analysen av nå-situasjonen, innspill vi har fått i medvirkningsperioden, disse 7 rapportene som jeg viste omslaget på i en foil tidligere i dag, og så innspillet her nå fra disse politiske verkstedene da. Så det blir en oppsummeringsarbeid på oss nå, og så begynner vi måldiskusjonen og skal ha første møte med kommunestyret neste uke. Da. Så da skal de få konkrete målformuleringer å jobbe med tanken. Så, men før den tid så skal vi ha det opp i administrativ styringsgruppe og toppleiergruppen og sikre at vi på en måte får de ulike lederne innenfor de ulike sektorene med oss inn i den diskusjonen der, og sikre forankringen der. Så det jobber vi med nå. Spennende. Viktig prosess. Og så er det alltid litt sånn når man skal jobbe med sånne store strategiprosesser, det er klart det er kanskje litt annerledes for en kommune som har et ansvar for en forvaltning. Men jeg pleier å si at det kan være veldig fornuftig noen ganger å ikke starte med nå-situasjonen. For det vi veldig ofte gjør da, er at vi ser på de neste 2-3 stegene. Men å heller starte med dit vi vil, og så gå baklengs til noen situasjon. Og det har vi sett i næringsliv blant annet, at det er en veldig effektiv måte å løfte blikket på. Men det er klart det er litt annerledes for en kommune som står i et forvaltningsansvar og så videre. Men det er i hvert fall noen tanker å ha med seg inn som et perspektiv da. Er det flere som ønsker ordet i
og innspill her? Vi har fått tømt oss godt nå. Vær så god, Maja. Det var bare egentlig en kjapp kommentar til opplegget vi har hatt i dag. Jeg synes det var veldig godt organisert, og det var veldig kjekt å få presentert på starten hva slags modell vi skulle jobbe etter, at vi fikk liksom mentalt forberedt oss og var innstilt på arbeidsmetoden, og at det gikk veldig sømmeløst og alt var forberedt, så det satte stor pris på. Takk. Takk for det. Ja, veldig enig i det. Jeg tror jeg, det virker på alle som at det var opplevdes godt. Nei, men da tenker jo jeg at, ja, vær så god, Astrid. Ja, jeg støtter det samme som Maja sier, og så synes jeg det var, og så er det veldig interessant å få på en måte slått i bordet fakta, altså tallmateriale, hvor er vi her nå? Sånn at ikke at vi alltid synes det så mye, men vi får noen fakta på bordet. Og da synes jeg også på det, alt det som alle disse møter som har vært, altså så ulike grupper har fått uttalt seg. Altså, det er en be om innspill, og de får noen konsekvenser for det vi skal gjøre. Og tenker jeg, det er å ta, ja, det er å ha et kunnskapsgrunnlag til å jobbe utifra. Så det synes jeg har vært veldig kjekt. Det er bra. Ja, jeg opplever at vi har hatt en god runde, og mange av disse innspillene samsvarer jo godt med det som vi har hørt både fra tenketankmøtene som Mabel har vært på, og innholdet og anbefalingene fra scenarioanalysen, og det som jeg opplever at mange også i næringslivet er opptatt av nå. Og det er jo både gjennom kontaktutvalget og disse andre kontaktflatene som vi har. Og det er jo veldig bra, veldig riktig. Og så synes jeg jo at jeg opplever at vi i praten i begge gruppene og i plenum nå på en måte har et ønske om at Alver kommune må sette litt retning. Jeg opplever at vi alle sammen ønsker en vekst og en utvikling. Jeg har i hvert fall ikke hørt så mye som tyder på det motsatte. Og det betyr at vi må da vurdere hva slags mål vi skal sette oss for å få det til da på en måte. Og hvorfor det er viktig for oss. At vi begynner på det overordnede nivået, det at vi tør å bli tydelige, det at vi tør å være koordinert og på en måte satser litt, og ikke bare øker litt alle plasser og blir litt bedre overalt, men at vi faktisk får litt retning. Det tror jeg er en sånn veldig overordnet oppsummering. Vi har utrolig mange ting som er viktige for oss. Vi er en stor kommune, vi har masse folk, vi har masse næringer, men vi har noen plasser der vi er ekstra sterke. Og så er det jo litt spennende hvis vi tenker tilbake på den næringsanalysen som vi gjorde i 2019, og smart spesialiseringssporet. Det skal vi jo, som jeg har forstått det, komme mer tilbake til når det gjelder selve den næringsplanen, eller næringsutviklingsplanen som vi skal jobbe med etter kommuneplanen. For da var vel snakk om at vi skulle bruke den smart spesialiseringsmetoden som høgskolen var inne i bildet på der. Eller var det universitetet? Nå blander jeg. Høgskolen. Det tror jeg høgskolen, ja. Og noe av det som var sagt i det arbeidet der da, før covid og før scenarioanalysen og alle disse tingene, det var jo noe med synergieffekt. Altså det med å se hva slags næringer vi har som er sterke, og hvordan synergiene opp mot deg kan gjøre oss enda sterkere. Og vi ser gode eksempler på det nå på Mongstad, sant? I forhold til hydrogenfabrikk og oppdrett på land og andre ting som har veldig sterke synergier, både til kompetansen vi har, og til nyutviklet og kompetanse og industri. Da. Så det håper jeg er noe vi kan ta med oss inn og så videre i det næringspolitiske arbeidet. Da. Legger til rette for det. Da kan vi vel gå mot en avslutning, sånn som det virker på meg i alle fall. Jeg vet ikke om du har noe å føre til, Line, om det er noe punkt som er viktig at vi får med oss, er det noe hull som skal tettes? Nei, jeg synes dere har hatt veldig gode diskusjoner og kommet med mange, mange gode punkter. Og godt oppsummert her på slutten. Så jeg har notert, og Martha har notert, så nå
Da skal vi koordinere disse to referatene, og så tar vi det med oss inn i måldiskusjonen. Så jeg tenker at jeg synes vi har hatt en veldig fin økt sammen i dag. Så tusen takk for det. Ja, like ens. Takk for opplegg og gruppearbeid og alt sammen. Veldig bra. Nei, men da ønsker alle en riktig god dag. Så rekner jeg med at du, Arthur, får tatt disse vedtakene.